Nei, tykk, setter du da. Nei, men det var noe fin plass det da, sjø. Ja, jeg liker meg godt her, ja. Har kommet inn i lokalmiljøet med andre karene her, og det er noe slik at det er mye likheter da. At vi karene får gå for oss selv, og kjæringene styrer noe hjem da, ja. Og det første oppdagene kom hit, det var nå det her med mokasina, og det er jo jeg vant å gå i, og det gjør jo trøndere nå. Og nå skal jeg inn på innkjørslaget her, og så skal jeg kjøpe meg en skinnvest. Og nei, må man ikke si det, at kyrksetterøret av Trøndelag, det passer meg perfekt, ja. Nei, var det fint, ja, det er like fint og karri her, vet du, som det er der jeg kommer fra favør, ja. Ja, nei, det her blir fint det, altså, ja, hei da.